Aya patati kadada patu tamanakaki. Yeah, og velkommen tilbake til Jonas og Johnny Boy med noe, og Ingrid Navleslim, lefse av satt som en ny liten sånn dildo-dritt. Dette har man det heter, så derfor kalte jeg det for en dildo-dritt. Dere tror kanskje jeg er barnslig nå, men nei da. Oi, stakkars! Nei, den dreit på den lille babyfaen. Ok, og så har vi djevelsatan som er standarden her. Denne episoden har jeg egentlig jævlig lyst til å ut og se litt, men... People, motherfuckers. Jeg har jo... Se nu. Jeg har Anunnaki Genesis fortsatt. Så, dere vet jo hva det betyr. Det betyr at jeg kan gjøre jævlig mye dritt. Jeg vet også at jeg kan linke dinosaurer fra en annen server over hit, og den der serveren jeg hadde sist, vet du, med alle de der temte Anunnaki-dyr og sånn faenskap, de har jeg fortsatt inne på den, for jeg saver den der jævla banen. Så jeg kan gå hen, frakte over ting, men jeg skal gjøre det så lite som mulig. Hvis det er ting jeg trenger, så gjør jeg selvfølgelig det. Det hadde vært kult å få alt over uansett, men jeg trenger faen ikke alt her. Men for eksempel en Dodorex eller et eller annet fitte satan. Men uansett. Ja. Jeg vet en ting veldig godt, og det er ikke hva jeg skal gjøre i dag. Tok dere han? Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre i dag. Men jo, jeg vet sånn halvveis, jeg må temme en haug av dritt. En ting jeg vil linke over er egentlig en Petyranodon, men jeg gjør ikke det på denne episoden, det skjer i neste i så fall. Jeg tror at hvis jeg skal ut på tur, så må jeg ha med meg Ingrid Navlefaren eller noe. Men jeg har egentlig ikke litt... Jeg må lage en smithy og alle de der greiene, for det... Ok, helvete, eller... Smithy, faen er du smithy, faen. Jeg må finne den der jævlen, for det... Jeg trenger en smithy. Jeg må opp i level 25, ja. Så jeg må opp en haug satans del i level før jeg kan gjøre det. Eller det er jo ikke en hel satans del. Men det er litt, så jeg må komme meg rundt. Levele opp som satan. Oi, dæven, jeg kan jo faen meg levele. Det jeg tenker på, vi burde kjøre opp en god del i vann. Vi har running speed, health, og så tar vi faen meg. Oi, ja, ok, greit. Det er ikke noe problem. Ok, greit, jeg har gjort... Ja, for jeg gamet en god del, men faen! Hvor mye leveler jeg fikk. Der hadde jo faen ingen idé om at det gikk an en gang, ok. Level 90 er jeg i nå. Greit det. Det er ganske høyt, egentlig. Men... Nå kan jeg jo selvfølgelig lage alt som jeg hadde lyst til å lage, for eksempel en smithy. Så hva skal til for å lage den? Da trenger jeg metall, stein og wood. Metall kan jeg finne nede i vannet, men jeg må først lage en refining forge. Wood får jeg herfra, for eksempel. Jævlig lett. Jævlig lett. Jeg skal få gjort sånn... Etter hvert at jeg kan, når jeg leveler får jeg mye mer, så plutselig har jeg 20.000 i carry weight, sånn som jeg har på den andre serveren jeg spiller på, vet dere, dere har sikkert sett det. Og jeg synes det er jævlig gøy når man får ting litt fort, for det, når jeg har spilt Ark såpass lenge som jeg har gjort, så er det litt jævlig å plutselig drive med noe jævla hekleri og prøve å bære masse dritt som du allerede har prøvd å bære. Gi meg olja, det jævla faens. Ok, nå veier jeg faen så mye. Jeg trenger ikke all den sanden som jeg plukker opp. Det er faen ingen plass i undergrunnen at jeg trenger all den sanden. Så nå skal jeg legge frem meg litt ting. Jeg må lage en refining forge. Og hvordan lager man den? Det vet vi jo allerede alle sammen. Så jeg trenger mer stein. Hvor faen alle tingene hadde i den da? Helvete unødvendig av folk å finne på slikt hekleri. Og hekleri, det er noe jeg har funnet på selv, ok? Så bare gi faen i å dømme på mine veier. Sånn, og lage en sånn jævel. Forhåpentligvis skjer det fort.
Og jeg bare plasserer den under her, for det, nei, fitt, jeg trenger jo foundation. Hvordan foundation vil vi ha? Skal vi bare kjøre vanlig thatch? Det kan vi egentlig gjøre, men hvis vi har råd til wood foundation, så tar vi også det. Så jeg lærer det. Ja, jeg har råd til litt wood from 1, faktisk, faen, det var jævlig lite da. Unødvendig og lite. Ok. 5. Se nå. Nå har jeg litt wood fortsatt, men jeg har også... Ok, hva faen har det blitt av alle ting? Jeg hadde faktisk jævlig mye i den der jævla storage-boksen. Jeg hadde jo metall og faenskap. Dere husker kanskje ikke det, nei. Nei vel, ikke stol på meg. Så jeg må gå ned i vannet og finne metall. Jeg vet at det er metall der. Men, faen, jeg har gjort noe med levelet på denne sauda. Så nå er det mer vanlig å... Ok, den var i level 13. Jeg feilet som faen. Jeg skulle til å si at det var dinosaurer i mye høyere level. Men nei da, der feilet jeg som satans selv. Ok. Men hva skal vi temme i dag, egentlig? Jeg tror jeg vil temme en av de jævlig svære jævlene, de der... faen skal jeg kalle de for noe? Kuhelvete? Skjønner dere hva jeg mener når jeg sier kuhelvete? Nei, det er ikke sikkert. Det er de der jævla svære kamelaktige greiene som kan ha vann i seg. Det er de store greiene som dere ser går rundt et nytt dyr. Så jeg skal finne en av de, temme den jævlen, komme meg langt vekk. Eller få den tilbake hit. Så jeg må finne ut av hvordan jeg skal lage en sal til den lille dritten. Men først skal vi gjøre sånn. Så. Her inne. Nei. Her finner vi alle de tingene som jeg kan lage. Morella Tops. Det er den. Adobe Foundation. Jævlig kult. Faen og nice. Det er sånn. Og desert, den trenger sånne desert goggles, Lemantia. Her er det faktisk veldig mange kule ting som jeg kan åpne. Men hva faen vil jeg åpne? Oil pump, med rock golem saddle, flamethrower og helvete kult, flame arrow, oil jar, veldig mye fete ting. Men hvis det åpner... mer av det thatch-drittet. Da åpner alt det andre faenskapet her inne seg. Nei vel, ok, greit det. Nei vel, ok. Ja, ja, ok, samme faen. Faen skulle... jo, Morella Tops. Hvordan lager man den? Man trenger bare hide, så jeg har egentlig råd til den. Faen har det blitt alle tingene, egentlig? Faen har all maten min, har jeg... har noen vært inne... jeg kan faen ikke tro at folk kan stjele... jo, visst, faen. Alt er liksom vekk. Ok, nå skjønner jeg faen ingenting her. Men jeg, nå må jeg lage masse mat, for det hun har gjort. For å lage en saddle, så jeg må... drepe et eller annet fitteskap, og så kommer jeg tilbake. Right, people, se hva jeg har råd til å lage. Nå lager jeg salen til den jævlen. Jeg må se om jeg får fylt opp de der waterskinsene mine. Jeg har faen ikke funnet ut av hvordan man gjør det, for det ser faen ikke ut som at det går engang. Fyller de seg nå, liksom? Ok, greit. Det er vann i dine, og da stoler jeg på det. Så nå går jeg ut på tur. Jeg skal ikke ta med meg noen av de drittgreiene. Kan jeg nå se meg selv på kartet? Ja, da, det kan jeg, vet du, mye der. Så nå skal jeg finne Morella Tops på den temmen. Men først, nei faen heller. Nå må jeg ikke snakke for høyt her. Jeg må lage narkotics og narkopiler. Ok, nå lager jeg 25... av de jævlene der. Det betyr at jeg kan lage like mange av de som jeg har faenskap. Så hva jeg mangler, vet jeg egentlig ikke. Faen, kan jeg ikke lage flere? Nå mangler narcoberries. Det er jo ingen problem å få tak i. Men uansett, jeg skal gjøre det. Finne Morella faen, og så kommer jeg tilbake!
Ok, her hender Sam igjen. Den er ganske alene. Så jeg håper faen på at den er et greit level, så jeg kan få skytte den der jævla ned. Den er i level 4. Jeg vet da faen om det har sånn jævlig mye å si. Ok, greit. De er jævlig raske da. Er det flere av de her, så blir jeg redd. Men i faen hvor raske de var. Er den nede? Den er nede for faen! Men faen meg nede. Hva den spiser, jeg tror det er bær, så jeg gir den bær. Men det kan være den vil ha kjøtt. Men det vet jeg. Nei, ok, den liker bær. Det er greit. Så den her kommer til å få ett level når jeg tar den. Jævlig elendige leveler det er på den her sånn egentlig, men det gjør faen ingenting for meg. Det eneste jeg bryr meg om er egentlig at det faen så chill å være her med den. Så det, ja, det er egentlig noe av det eneste jeg bryr meg om. Når jeg har fått den, så skal jeg faktisk gå litt på noen spennende turer. Jeg må først fylle litt vann opp i den. Få levelet den litt opp, kanskje. Noe som tar tid for dere å se, derfor skal jeg bare skippe right past it. Men når det er gjort, så vet jeg ting vil bli ganske greit. Åh, dere lille Jerboa, eller hva faen det heter. Det er ganske mange ankylos her. De kan være greie å ha. Olje, takk for det. De er jævlig skumle, de der. Oi. Se da. Plukker opp den, så kommer det en ankylo og klikker i vinkel på meg. Så nei, det skal jeg ikke. Faen skal til det der. Den der tok litt tid å temme, faktisk. Men det går greit. Jeg kommer tilbake når den er temte. Oh! Yeah, det ser faktisk ut som jeg har temt den før eller noe, siden det kommer ikke opp sånn det jævla faenskap, men det har jeg faktisk ikke. Morell. Morebola. Morebola, ok, greit. Det er greit navn. Faen så greit navn. Så nå skal vi teste den her for første faens gang. Au! Yeah, mother of fuckers. Den der var ganske grei egentlig, den var faen så rask. Ok. Oi, oi, satan. Åh. Oi, dæven. Den hadde greie angrep på. Jeg skal sjekke styrken til denne her jævlen. Når jeg kommer meg hen til, ok, den blir ganske fort sliten da. Den kan ikke brukes til å ta stein, men jeg skal levele litt opp i den, få opp litt stamina og masse sånn dritt. Så kommer jeg tilbake. Ok, folkens, jeg leveler den her jævlen opp noe jævlig. Nå er Morebola i level 205. Det er ikke så ille, men sjekk running speeden. Den der jævla turning radiusen er enorm. Den er faen så bra. Og se når jeg angreper. Nå får vi faktisk sett angrepet, hvor bra, eller hvor jævlig det faktisk er. Ok, jeg blir faktisk ganske hardt skadet av denne jævlen. Ok, nå er den død. Greit. Men, jeg vet nå at den er jævlig god å ha, og den er full av vann, så jeg kan drikke vann fra denne jævlen så fort. Jeg har lyst på vann. Så jeg kan drikke vann fra den til meg. Jævlig greit! Så nå skal vi på tur. Se sånne dyr som er i vente. Vet du faen, ok, jeg så noe oppover der. Det så ut som at området oppi her var et ganske fint område når det gjaldt faenskap. Det er et dropp her enda til og med, så jeg skal sjekke hva som er i det droppet. Denne jævlen kan ikke hoppe, det fant jeg ut av. Det er ikke noe problemer med heten enda, i hvert fall det er greit. Jeg er jævlig redd for sånne der deathworms, eller hva faen de heter. De kommer opp av jorda og voldtar deg ganske hardt, fort og effektivt. Så de skal passe med. Ok, nå overheater. Her oppe er det sånn heatstorm, eller hva faen det er.
Men uansett, det stopper meg faen ikke her. Er det masse sånn kaktuser som jeg kan slå ned? Og da får jeg masse godsaker fra kaktusene. Og er det noen nye dinosaurer her, så blir jeg glad. Og det droppet er jeg faen ikke enda. Men derfor skal jeg... Ok, du følger etter meg, ja. Det er ikke noe vits, min gode venn. Du er god venn, du er stygg, men du er kul, ok? Nei, det ga faen ingen mening. Jeg tar deg med på en liten reise. Vi går opp til det grønne tårnet og ser om vi finner noen kule dyr der oppe. Som for eksempel en fitteraptor eller noe helvete, det var mange av de. Dette gleder jeg meg til dere, og hvis jeg får linka over noen kule dyr... Så det er veldig lite som kan faktisk stoppe oss. Her var det masse vann og faenskap. Oi, deilig da! Jævla fin lagune og satan og greit det var her. Kanskje dere... Wow. At vi lager basen her. Det var litt sånn dårlig, for det var litt sånn lag her, merket, men... Faen, eller gjør det nå? Ja, det legger litt i området. Det er liksom så mye å laste opp på en gang, så jeg skal ikke lage base inni der. Men det var jo jævlig fint her da. Og så kommer den her satanske ørkenen i helvete. Skal ikke ut der før jeg har fått en haug av shit. Men... Faen hvor fint det egentlig var her da. Er dere faen ikke enige? Se da. Helvete, man kommer opp på den her... Det er platået her. Ja, dere. Fy faen hvor fint det var her, eller hva? Det hadde vært mye kulere å lage basen her enn faens der henne. Men er de tingene som er der henne verdt å hente egentlig? Det kan jeg gjøre i en annen anledning. Så her skal jeg begynne å slå meg ned. Så jeg skal begynne å lage litt faenskap egentlig, og så... Avslutter snart episode, eller jeg avslutter episoden nå. Neste episode så skal jeg ha linket over en flyvefitte eller et eller annet. Jeg vet ikke, det er ikke sikkert jeg linket over noe heller. Men om jeg har, så må dere faen meg, ta dere faen på det. Ikke det at det går noen mening. Men under her har jeg skygge, jeg kan lage et fint hus, jeg kan kose meg. Så folkens... Jeg må faen meg få hen den der svære kuken da. Jeg bare dropper alt det der. Dere må si fra hvilken knapp jeg dropper shit med igjen, for det har jeg faen meg glemt. Ja, Morella Morebola, kom hit da, din lille faen. Faen, din lille helvete. Men først skal jeg gå ned og se om det går an å linke, eller det gjør jeg etterpå når jeg har alt sammen, helvete eller. Nei, faen, jeg må jo finne en bra vinkel å lage en thumbnail på. Sånn vet dere. Ok, folkens. Hvis dere likte dette, like, favorite, and subscribe. Og tusen takk for at dere så på. Det betyr jævlig mye. Jeg er veldig glad for at dere liker ARK-seriene mine, og at det er kul. Men dere er mye kulere. Så, uansett hva dere sier, så er dere best. Vi snakkes i neste episode, dere. Vi snakkes via bestevenner. Ha det!